morgen. Snu oss, prat med smekken. Ah. God kveld og velkommen til Snus prat med smekken. Og i dag skal vi ta en kikk på en kvit variant til en snus vi så på for ikke så veldig lenge siden, nemlig Crushed Ice. Nok en snus som jeg ikke har hatt noe særlig forhold til før i år, men nå den testet, så da får vi se hva resultatet tar der vart. Og jeg bare takker meg en med en gang. Og som vanlig så begynner vi å ta en kikk på boksen, for så lenge har originale bokser ta den aktuelle snusen, så viser jeg dem fram. Og her står det ekstra sterk kvit, crushed ice, medium tobacco flavor with a taste of mint, premium tobacco, Gotiatek quality standard og styrke 4. På lokket står det Swedish match, Nick and Johnny, extra strong white og crushed ice. 1 gram i hver porsjon, og nikotinstyrken er på 12 mg per gram. Fuktigheten den er på 53,5%, og det er 22 gram i boksen, så altså 22 porsjoner. Veldig nice. Crushed Ice har en lukt som jeg ikke er kjempefan av. Det er langt unna den varme og søte mynten som er i originale Crushed Ice. Her heller det mer mot peppermynten, den er ganske spiss og kald a la tannkrem, men det er noe å sødme her også. Lukter heller ikke noe snus, men det er jo ganske inn om dagen. Og det lukter jo ikke vondt, men det er langt unna den godteriaktige lukta som er i originale Crushed Ice. Og den spissheten, den kan forsvinne etter at boksen har vært oppe en stund. Men smaken er det ikke noe å si på. Den er jo selvfølgelig langt mildere enn den originale porsjonen, men dette er absolutt en god snus når det kommer til smaken, altså. Og til å være hvite, så smaker det så her en god del, og det er behagelige porsjoner med mye snus. Merkbar mint ganske fort, veldig frisk, litt søtt og av og til en liten kløe i leppa. Mange tar de samme trekka som i originalen, men toner ned litt. Og jeg kan heller ikke smake noe tobakk her. Når porsjonen etter hvert blir veldig fuktig, så er det fortsatt minimalt med dripp, altså. Men smaken av salt, den blir mer tydelig. Og den vil jeg si er sammenlignbar med Skruff Fresh, så saltbalansen den er veldig bra. Og Crushed Ice White renner generelt veldig lite, synes jeg, altså det blir aldri noe ordentlig flom. Så hvis du er på utkikk etter en Crushed Ice-ish smak, men du er ute på noe der det passer seg litt dårlig med en slik snus-eksplosjon, slik som kan skje med originalen, ja, da vil jeg ti en kikk på Crushed Ice White. Er ikke nøyaktig det samme, men det funker nå. Og fuktigheten i White er jo faktisk høyere enn i originalen, for i originalen så er den på 45%, mens her er det 53,5%. Så det sier jo litt om hvor mye det har å si for renningen, om utsiden på porsjonen, altså porsjonsmaterialet, om det er fuktig eller ikke. Og nikotinstyrken, styrke 4 står det, det kan jo bety egentlig det du har lyst til, så lenge det er over 10 mg per gram, men det er jo 12 i Crushed Ice White, og jeg synes det er kjempeflott altså. Fin og behagelig, og litt mer umf enn de gamle åttere, men ikke så det blir tullet i hugget. Kjempefin hverdagsstyrke, synes jeg. Og det at jeg ikke er så glad i lukta på Crushed Ice White, det er ikke noe krise, altså det er klart, det er jo mer stas når snusen lufter himmelsk. Men jeg har brukt den 15-20 asker med denne nå i sommer, og annet at den er relativt kjedelig, så har ikke jeg noe å klage på. Vil ikke ha den som fast porsjonsnus, da går jeg jo støtt for originale, men er nok på topp 10-lista, altså. Det tror jeg, selv om jeg synes den er litt kjedelig. Så om du liker originalen, da føler jeg meg rimelig sikker på at du vil like denne her også. Og jeg føler meg også rimelig sikker på at dette her er en av de mest solgte snusa i Norge, muligens like populær som Skruff Fresh. Det er bare basert på inntrykk, riktig nok, men en like staselig snus som den originale Crushed Ice. Det synes jeg ikke det er. Dette er en god snus, helt klart, men det finnes mye som er mye sprekere. Men som jeg har sagt før, å bruke opp denne boksen, det skal nok ikke bli noe problem. Men med det så sier jeg takk for meg, takk for at du så på, og smekken ut.